Hallo alle sammen, og velkommen til min podcast. Dette vil da være en podcast for dere som vil lære å snakke norsk. Jeg heter da Peder, og jeg er norsk. Så da snakker jeg norsk. Dette kommer rett og slett bare til å være en introduksjonspodcast, kan man vel si, hvor jeg presenterer meg selv og snakker norsk, for det er jo det dere trenger hjelp til. Så det burde jo hjelpe å høre litt norsk. Og dette er helt spontant tatt opp. Jeg har ikke noe manus forberedt, men jeg håper dere henger med for det. Håper dere hører på likevel. Så jeg heter da Peder, kommer fra Lørenskog, utenfor Oslo. På fritiden, da driver jeg mye med musikk. Jeg spiller blant annet trombone i et korps, marching band. Og jeg spiller også piano på fritiden. Jeg liker også å synge, og egentlig det meste relatert til musikk. Men jeg gjør også andre ting i musikk. Jeg liker blant annet å trene, for eksempel jogge, spille fotball, tennis, ski liker jeg veldig godt. Det er jo veldig gode forhold i Norge på vinteren for skisport, for eksempel langrenn eller slalom, downhill or cross country. Jeg liker også å være ute med venner, som jo da mange liker å gjøre. Det er jo vanlig. Filmer og bøker, det er også noe som interesserer meg. Jeg har egentlig ikke noe favoritt. Jeg ser en del på film, for eksempel på kino med venner, hvor vi ser nye filmer som kommer ut, og det er noe jeg synes er veldig morsomt å gjøre. Jeg liker veldig godt å lage filmer selv også, med kamera her, som er da et speilreflekskamera, Sony Alpha A33. Jeg liker også bøker, som jeg sa, for eksempel fantasy, Harry Potter, Ringenes Herre, Eragon, og så videre. Men også andre bøker som kan egentlig være hva som helst. Akkurat nå så leser jeg en spenningsroman, en thriller, kan man vel si. Og Les Misérables leser jeg også. Jeg prøver da å lære fransk, så jeg leser den på fransk, som er ganske vanskelig, men prøver så godt jeg kan å slå opp. Jeg skjønner at også det her kan være ganske vanskelig å forstå, men jeg håper at dere ikke blir skremt. Som sagt så vil jeg lage et dokument hvor jeg skriver alt det jeg sier i denne podcasten, slik at dere kan høre på det om og om igjen, helt til dere forstår hva jeg sier, uten å måtte slå opp da. Og det tror jeg er noe som hjelper, at hvis man hører på et språk nok ganger, rett og slett, så vil man etter hvert begynne å forstå en del. Og nå snakker jeg jo helt hverdagslig og vanlig, sånn at hvis dere klarer å forstå hva jeg sier i denne podcasten, så har dere allerede kommet veldig langt, vil jeg si, i hvert fall i dagligtalen. Så sjekk ut det dokumentet som jeg vil legge ut, og jeg vil også lage en Facebook-side hvor vi kan dele ideer og generelt utveksle tanker rundt dette da. Og kom gjerne med tips og forslag til hva dere vil ha med videre. Og der vil jeg nok også legge ut dokumentene. Det er nok der jeg vil dele dokumentene av hva jeg sier. Og jeg har ikke helt kommet til hva denne podcasten skal hete, så jeg har ikke noe
URL for dere akkurat nå. Den kommer sikkert i neste episode, eller ved en senere anledning. Men det er noe jeg skal tenke på. Jeg må se an litt hvordan det her går. Og ja, jeg vil nok skrive det i infoen om podcasten også, hvis jeg kommer. Så ja, dette var rett og slett bare en start for å introdusere meg selv, og for å snakke litt norsk, så dere kan høre på. Ja, jeg vet ikke helt hvorvidt jeg kommer til å fortsette med denne podcasten, så hvis det er ingen som hører på det, så tror jeg ikke at jeg kommer til å fortsette med dette prosjektet. Så gi gjerne respons hvis dere hører på det og liker det, så skal jeg fortsette med det. Og så snakkes vi neste gang. Så vil dere ha en veldig fin sommerferie videre. Nå er det veldig deilig og mye ute i sola, og soler meg og bader. Det er kjempedeilig. Så det håper jeg også dere nyter sommerferien. Og så snakkes vi. Greit. Ha det bra.